I Apostelgjerningene kapittel 15 så leser vi om hvordan man løste teologiske konflikter i kirkens første tid. Og kanskje er det et eller annet vi kan lære av det i dag også. Det var noen som har kommet og sagt til de nyfrelste hedningene at det var ikke nok å følge Jesus. De måtte også følge Moseloven. Skulle de bli frelst, så måtte de bli jøder. Dette førte til konflikt og et heftig ordskifte, står det. Og dette er opptakten til et møte i Jerusalem, der saken blir lagt fram for apostlene, og de kommer til en avgjørelse om at hedningene ikke kan pålegges å følge Moseloven. Det er ikke nødvendig å bli jøde for å følge Jesus og for å bli frelst. Konflikt og heftig ordskifte førte til et møte som ledet til en avgjørelse og som ga en retning. Hvis du ser for deg kirka som en stor folkemengde som står i klynge, arm i arm i hele klynga står de sammen. Og så er det sånn at alt som lever er i bevegelse. Det er ingenting som er helt urørlig uten at det er dødt. Selv når du søver djupt, så er det mye bevegelse i kroppen din, selv om den ikke synelatende ligger helt i ro. Sånn er det også i Jesu kropp, som er kirka. Og denne folkemengden, den kan bevege seg på tre forskjellige måter. For det første så kan individene i folkemengden bevege seg i hver sin retning, alt etter hva de ønsker og mener rett. Og hvis de da ikke holder sammen, hvis de slipper taket, da havner de hver for seg, spredt og alene. De opphører ganske fort å være fellesskap, og de er ikke lenger kirke. Men alle går hver sin vei. Men sett nå at de velger å holde sammen. De tar grep og holder ihop, og likevel beveger seg i hver sin retning. Alt etter hva hver enkelt mener rett. Hva skjer da? Jo, det vil bli en viss bevegelse. Men siden alle drar i ulike retninger, så vil flokken bare bevege seg litt fram og tilbake på et begrenset område, alt etter hvem som til enhver tid drar sterkest. I praksis så blir man stående på stedet hvil. Og i tillegg så vil man oppleve en stor slitasje. Man sliter og drar i hverandre, og sliter hverandre ut. Dette er konflikt og heftig ordskiftefasen. Og så lenge man er i den, så sliter man hverandre ut på å komme ingen plass. Og så kommer vi til møtet i Jerusalem og til den tredje muligheten. Sånne møter hadde vært mange av opp gjennom kirkehistorien. Der flokkens ledere kommer sammen, tar en avgjørelse og gir en retning. Og så beveger flokken seg i den retningen. Ser du det for deg? Nå drar vi ikke lenger hver vår vei, nå drar vi sammen i samme retning. Da er det bevegelse. Da kommer vi i plasser, da er vi effektiv. Og den første kristne kirke var effektiv. Guds rike gikk fram og vant terreng. Men også den fasen har sine utfordringer. For det innebærer nemlig at noen individer i flokken må bevege seg i en retning som de egentlig ikke mener riktig. Og det kan gå helt fint. Da vi i sin tid bygd kirkebygg i Namsos frikirke, så var det ikke alle som var positive til det i utgangspunktet. Det var delte meninger om det var den rette veien å gå. Men også dem som stemte imot stilte opp på dugnad da avgjørelsen var tatt, og flokken bevegde seg i samme retning. Men noen gang så beveger flokken seg i en retning som noen av individene ikke kan være med på. Og jeg tror vi alle har noen sånne non-negotiables, som det heter på nynorsk.
Noen ting vi ikke forhandler om. Noen ting vi ikke kan være med på. For noen så handler det om dåpssyn. For noen handler det om ekteskapssyn eller syn på ordinasjon. Det kan være ulike ting for ulike mennesker, men vi har noen punkter der vi rett og slett ikke kan være med lenger. I slutten av apostelgjerningen kapittel 15, så leser vi om Paulus og Barnabas som skiller lag. Barnabas vil ha med seg Johannes Markus på reisa, og da sier Paulus noe i retning av, ja, da blir ikke jeg med. Og så reiser de hver sin vei. Der og da så blir det en sak som splitter reisefellene. Og når det skjer, når vi støter på retningsvalg som vi ikke kan være med på, da har vi to muligheter. Den ene muligheten det er å gå tilbake til alternativ 2. Og holde sammen med flokken og prøve å dra i en annen retning. Da sliter vi oss antageligvis ut og drar oss likevel med. Og i tillegg så sliter vi ut dem vi holder sammen med, fordi at belastningen på armene blir så stor når vi drar og drar. Alternativet er at vi slipper taket og går vår egen vei. Da har vi to muligheter. Vi kan gå alene. Da får vi gå akkurat hvor vi vil. Vi får følge våre egne ønsker og meninger, men vi får bli alene. Eller vi kan finne noen å gå i lag med, som går, om ikke i den retningen vi ønsker, så i hvert fall i en retning vi kan være med på. Og det har mange gjort opp igjennom. Og derfor har vi mange ulike kirkesamfunn og organisasjoner. Og jeg tror ikke det er nødvendigvis en dårlig ting. Det som kanskje er litt dårlig er at vi har en tendens til å skilles i konflikt og heft i ordskiftefasen, i stedet for å vente etter møtet i Jerusalem. Da Barnabas og Johannes Markus reiste, så tok Paulus med seg Silas og reiste. Og så for de to team og tjent og forkynt evangeliet. Av og til så havner vi i konflikt og heftig ordskiftefasen. Det er uunngåelig. Men det er ikke en plass vi skal bli værende. For jeg tror ingen kirke, ingen organisasjon, ingen bedrift kan leve i den fasen over tid uten å gå til grunne. Vi må videre. Men Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred. Amen.